Det er lørdag, og vi er på Sporty 24 i Holmestrand. Vi har hatt fotoshoot med alle petene, så det gikk veldig bra. Jeg skal bruke bildene til ja, litt forskjellig reklame og noen brosjyrer og til Facebook-profilen, Facebook-sidene våre. Så gå inn og lik PT-siden min på Facebook, Stine Nyhøre, personlig trener. Nå skal vi trene rygg, og det skal dere være med på. Oh, oh, got a bad bitch from the city of the rose, and she knows how it goes. She never left the city, but she's not local. Oh, shawty, we could get together, it's whatever. Just give me the green light, and we swerving down Marine Drive. Windows open and your hair blowing. Damn, I can hardly focus, can you poke it out for me? Know what I mean in those jeans? Ooh, tell me, is there any room for me? For me in those jeans? Oh no, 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 no. Tell me, do you wanna fuck with a young nigga like myself? Could you ever fall in love? Vill ha tillbaka styrkan min. Den ble borte på dietten, og det tar lang tid før den kommer tilbake. Det er kort fire, og jeg har spist to brødskiver med gulost i dag, så det er sånn jeg... Der har du grunnen til at jeg er tom. Så nå er vi ferdig med treninga for i dag. Så nå må vi finne oss noe å spise før vi skal handle. Første butikk, og dønn. Og det ble et par sko på meg i tillegg. Da var vi ferdige på Farmenstredet. Vi har fått kjøpt bursdaggave til pappaen til Erik, som har bursdag i morgen. Og så har jeg kjøpt meg et par sko, ups, og to bøker. Nå skal jeg gå og kjøpe sushi. Dette er beste sushien i byen. Fuji sushi.
5B. 5B. Var det noe som skjedde? Nei. Jeg bestilte 5B, og du bestilte 3. Pluss 2B. Og pluss 2B, så det blir 5B til sammen. Det var sykt, ja. Skal jeg vise skoene, da? Aldri hørt om merke før, men de var kule. De er ganske brei i høyre. Brei rundt brystet, så det var... Det var god passe. Og så kjøpte jeg 2 bøker. Den ene skal sette det. Men nå kan vi splitte. Så er det Madeleine sin tur. Yes! What a love!